Velkommen til fagdagene for vindkraft, som Nina arrangerer i samarbeid med Cicero. Navnet mitt er Svein Håkon Olsen, jeg er forskningssjef på avdeling for terrestrisk økologi i Nina her i Trondheim. Fornybar energi er jo viktig for å begrense den globale temperaturøkningen til 1,5 grader innen 2030. Ren energi for alle. Å stoppe klimaendringene utgjør to av FNs bærekraftsmål. Liv under vann og liv over vann er to andre bærekraftsmål. Verdens klimautfordringer må løses samtidig som vi tar hensyn til naturmangfoldet eller biodiversiteten. FN-panelet for biodiversitet og økosystemtjenester forteller at 1 av 8 millioner arter står i fare for å bli utrydda, og arealendringer er den viktigste årsaken. Arealendringer er også vurdert som den viktigste trusselen mot fugl i den norske rødlista. FNs klimapanel konkluderer i sin siste rapport at bærekraftig bruk av arealer er en forutsetning for å nå målet om å begrense den globale oppvarmingen til 1,5 grader. Å bruke vind for å produsere fornybar energi er bestandig talt i vinden som aldri før. Det bygges for tida et mange vindkraftverk i Norge, og det er gitt konsesjon til en rekke nye. NVE la i vår frem nasjonal ramme for vindkraft. Høringsfristen gikk ut 1. oktober, og det kom inn ca. 5000 høringssvar. Så fornybar og vindkraft engasjerer. Samtidig så er havvind i medvind. Mange mener at havvind er løsninga. Og kanskje så er det, skal vi få det på. Gjennom dette fagdagene så ønsker vi å belyse virkninger på natur og samfunn av vindkraftutbygging og kraftoverføringslinjer for å skaffe til veie et objektivt og godt kunnskapsgrunnlag. Ninas motto er samarbeid og kunnskap for framtidens miljøløsninger, og det danner bakteppet for fagdagene på vindkraft. For å finne gode løsningene for hvordan vindkraft, både til lands og til vanns, skal kunne bidra til å løse fremtidens energibehov, samtidig som hensynet til klima, naturmiljø og lokalsamfunnet ivaretas, så er utbyggere, forvaltninger og forskninger nødt til å snakke sammen. Vi er nødt til å forstå hverandres språk og terminologi. Mangel på kommunikasjon mellom disse gruppene og samfunnet for øvrig har vært medvirkende til konfliktene vi ser i dag. Samtidig så bunner mange av dagens konflikter i for dårlige konsekvensanalyser av miljø- og samfunnseffekter. Mange kommuner og fylker har sagt at de ikke ønsker at det bygges vindkraft i denne områden. Men er det realistisk at det ikke blir bygd ut flere vindkraftverk? Det er mange som har fått konsesjon, men ikke er igangsatt. Og det foreslås nye områder som kan bygges ut i nasjonal ramme for vindkraft. Det snakkes også om en industriell revolusjon når det gjelder havvind. Det er heller ikke konfliktløs. Gjennom dette arrangementet så ønsker vi å bidra til å finne løsninger som reduserer effektene på miljø og samfunn, både for land og havbasert anlegg. Det blir to heftige dager med mange foredrag. Når vi starter med en bolk om det store bildet i fornybar energi, så fortsetter vi etter lunsj med perspektiver, miljøeffekter, løsninger. Så blir det en paneldiskusjon i ettermiddag om samfunnseffekter og løsninger. Og så fokuserer vi på dagens praksis og veien videre i morgen. I morgen så blir det også en ekskursjon til Øysand for å se på Ninas nye fugleradar i bruk. Bussen går fra Nina-huset klokka 12.30. Det er Øysand Camping, der radaren står, samme gata i Fjortmarkanen.
og det retur tilbake, så vi her på Minnehuset klokka 15. Med litt praktiske opplysninger. Nødutgang, den veien ute venstre her. Og så er det oppsamling på parkeringsplassen på oversiden av bygget, hvis det skjer noe. Det står kaffe, vann og te utenfor her, men det er også en kaffemaskin mot i kroken, hvis noen har et akutt behov. Og der borte er det også toaletter. Og så er det en liten feil i programmet. For den som har meldt seg på middag, så står det at den er klokka 7. Det riktige tidspunktet skal være 6. Jeg håper det ikke skaper problemer for dem som har meldt seg på. I så fall så har sier fra til meg i løpet av lunsjen, så ser vi hva vi får gjort. Og så har dere fått spørsmål om å registrere dere. Vinn-vinn, som er et prosjekt vi synes vi har. Og forskningsrådet støtter arrangementet med noen kroner. Det gjør at det ikke er noen deltakeravgift, og at alle får gratis kaffe, te, frukt og lunsj begge dagene. Og fordelt deg gratis på ekskursjonen til Øysand i morgen. I forhold til støtta fra Vinn-Vinn med TV-prosjekt, så kreves det at deltakerne signerer på at de har vært til stede for å holde bare selv en deltakerliste. Så jeg håper at de som ikke har signert kan gjøre det, hvis vi presiserer og organiserer det. Foredragene er satt opp over 15 minutter. Men vi håper at alle gjør seg ferdig i løpet av 13-14 minutter, så vi får tid til å bytte foredragsholdere og ligge mikrofon mellom hvert foredrag. Det blir ikke tid til spørsmål etter foredragene, men vi har en bolk på slutt. Vi har satt av tid til spørsmål og diskusjon på slutten av hver hovedbolk. Bare lukter underveis og kjenner tilbake til det. Det er knapt om tid. Jeg leser forholdsordene den, og det er 1-3 minutter, og den gjør det 1-1 minutt, og så leser jeg meg. Og da satser vi på at vi får en strømlinjeform av kompetent. Da skal jeg si velkommen til første forholdsorder, Inge Nybø fra Nina, som skal snakke om bærekraft og grønn omstilling, behov for helhetlige løsninger. Tusen takk for å bli invitert til å ta første innlegg i dag. Jeg er forskningssjef på NINA på en annen avdeling enn Svein Håkon. Jeg skal snakke om bærekraft og grønn omstilling, behov for helhetlige løsninger. Og på slutten av foredraget kommer jeg inn litt i forhold til det her å fornybare energi. Bærekraftig utvikling er brukt på mange måter. Det er definert av Grunnlandskommisjonen som en utvikling som imøtekommer dagens behov uten å ødelegge muligheter for at kommende generasjoner skal få rettferdighetsfulle behov. Det er snakk om et rettferdighetsprinsipp med fordeling av goder både innad mellom folk nå i dag og fremtidige generasjoner. Dette bærekraftig utvikling bygger på tre pilarer. Det ene går på det sosiale samfunnet, det går på det økonomiske, og det går på det miljømessige. Og hvis man får alt det her til å klaffe sammen, så kan man få en bærekraftig utvikling. Ordet bærekraftig utvikling har vært brukt på mange måter, og kanskje også overforbrukt noen ganger. Altså, du hevder at det har vært bærekraftig utvikling uten at det har vært det. Det har FN gjort noe med. De har definert 17 bærekraftsmål for hvordan man kan oppnå en bærekraftig utvikling. Og der går det mye på rettferdig fordeling mellom folk, god utdanning, og redusere sult for eksempel. Men det er også bærekraftmål som går på det her med å stoppe klimaendringene og ren energi til alle. Og det er også bærekraftmål som går på det her med å bevare naturmangfoldet som grunnlaget for bærekraftig utvikling. Så det er sånn at man, hvis man skal gjøre tiltak for å oppnå et av de målene, så må man samtidig ikke redusere mulighetene for å oppnå andre mål. Så det er sånn at det er et senter i Stockholm som heter Stockholm Resilience Center. De har organisert målene sånn at de ser hvordan de er avhengige av hverandre.
Til grunn for all bærekraftig utvikling ligger de målene som ligger nederst her. Det går på natur under og over vann, ren energi og rent vann for eksempel. Mens også bærekraftsmål knyttet til samfunn og rettferdig fordeling og økonomi er avhengig av naturmangfoldet. På toppen så står det her bærekraftmålet som går på samarbeid mellom alle sektorer i samfunnet og folk. For å få til bærekraftig utvikling så må man samarbeide på tvers av alle mulige samfunnssektorer og folk. Det er viktig å ha med seg. Det er sånn, som Svein Håkon også nevnte, verden står overfor store utfordringer. Det er sånn at det finnes to paneler her på globalt sett som står på nye utfordringer. Det ene er klimapanelet, som dere alle kjenner til. Det andre er naturpanelet. Klimapanelet kom i høst i august ut med en ny rapport som omfattet klimaendringer og bruk av land. Og nå er det faktisk sånn at menneskene bruker 70% av dagens landarealer til sitt formål. De resterende 30% det er ofte sånne dårlige produktive arealer, for eksempel ørkena og fjell. Og den bruken av de arealene fører til utslipp av klimagasser, og 23% av menneskeskapte klimautslipp kommer fra et klimasett, uheldig synspunkt. Selvfølgelig må vi ha jordbruk og skogbruk, for eksempel, men det har også skapet utslipp av klima. Så for å nå bærekraftig utvikling, så må man også ha bærekraftig bruk av arealer for å kunne nå klimamålet på 1,5%. 1,5 grad. Så er det naturpanelet som har vært eksistert siden 2012, men det kom første store rapporten nå i mai, og den slår fast at 1 av 8 millioner arter står i fare for å bli utryddet. Og der igjen så er det arealendringer som er de viktigste årsaker til tap av arter og naturmangfold. Og det slås fast at tap av naturmangfold er like stor trussel som klimaendringer. Der så dere også på forrige slide at naturen er grunnlag for bærekraftig utvikling. Så er det litt hvordan står det til i Norge da? Dette er på verdensbasis. I Norge så har vi trusler mot naturmangfoldet. Dette er et kakediagram som ble publisert i forbindelse med rødlista 2010. Og det er sånn at den store kakebiten der, det er arealendringer som truer, altså gir risikoer for utryddelse av arter. I 2010 så var klimaendringer den oransje delen av sikten her. Så har det jo skjedd en del ting etter 2010. Og rødlista for arter i 2010 sier at det er en liten endring i årsaken som er viktigste trusler for at arter skal dø ut i Norge. Men at klimaendringer og fremmede arter har litt større betydning nå enn i 2010. Og det samme fastslår da Naturindeks for Norge. Der på land så er det arealendringer som er største trusselen mot naturmangfoldet, mens i havet så er det klima og beskatning, altså fiske. Så har jeg lyst til å si litt om hvordan det går med bærekraftig utvikling i Norge. I Norge er litt spesielt for at det er Finansdepartementet som har ansvaret for bærekraftig utvikling. I mange andre land, eller i fleste andre land, så er det altså Miljødepartementet, men i Norge er det Finansdepartementet. I 2007 så ble det utviklet bærekraftindikatorer for Norge, som da ble rapportert i nasjonalbudsjettet. Og så skjer det kunststykket at i 2015 så falt rapporteringen av bærekraftig utvikling i Norge vekk. I 2017 så kom det inn igjen. Bærekraftig utvikling blir omtalt i nasjonalbudsjettet hvert år. Men nå står det bare tekstlig beskrivelse med ord. Det er egentlig ikke mulig å vurdere utenfor rapporteringen hvordan det går med bærekraftig utvikling i Norge. Hva er de faktiske trendene? Hva er utviklingen? Det er sånn at Statistisk sentralbyrå rapporterer det her til Finansdepartementet på oppdrag fra Finansdepartementet. Da har jeg lyst til å se litt på en NOU som ble laget i 2013, som skulle se på naturens bidrag til økonomi og menneskets helse og velferd.
og synliggjøre behovet for miljøhensyn. Og det her å ivareta naturgoda er en forutsetning for bærekraftig utvikling som reporteres. Denne NOU-en ble ledet av Stein Lier Hansen, som er leder av Norsk Industri. Og de som forslagene som kommer på neste slide er da omforent utvalget. Det er sånn at brukt og nasjonalprodukt er en av de viktigste styringssignalene for norske politikere. Det er sånn at de brukt og nasjonalprodukt, det tar de økonomiske aktivitetene i Norge. Ødeleggelse av natur eller andre eller ulykker fører til høyere brukt og nasjonalprodukt. Det betyr at hvis vi har en stor forurensningssituasjon, der Norge legger til å rense natur, altså økt økonomisk aktivitet, for høyere brukt og nasjonalprodukt. Det finnes ingen minusposter for å forringe seg av natur, og siden det er natur ikke inngår i det her brukt og nasjonalprodukt, så finnes det ikke mulighet til å måle om det er et overforbruk eller ikke av naturkapital. Naturkapital er ikke synlig. Det er også sånn at flere positive ting bidrar fra naturen ikke blir inkludert i brukt og nasjonalprodukt. Vare tjenester, naturgoda, friluftsliv blir ikke inkludert. Og heller ikke verdier som skapes ved velfungerende økosystemer. For eksempel, hvis vi har ren luft, så inngår det ikke i de regnskapene. Hvis lufta blir forurenset, og vi må gjøre aktivitet for å rense lufta, så blir det et positivt bidrag til luft- og nasjonalprodukt. Det her er et konklusjon fra det utvalget her, at vi trenger overordnet indikatorer for overordnet politikk. I dag har vi kun brukt økonomiske indikatorer, og arbeidsledighetstall som blir brukt, men det er ikke noe som sier meg hvordan står det med naturkapital. Og jeg har med en slide her som viser, og det her ble også da repetert i stortingsmeldingen for natur for livet. Det er en ganske gammel slide, men jeg har lyst til å ha med, for den er veldig illustrativ. Det var en utredning fra Thema Consulting Group som skal vise de økonomiske fordelene med å oppgradere linjenettet, altså strømnettet i Norge, både hovednettet og regionalnettet. Den røde her viser kostnadene vi oppgraderer, mens de grønne søylene viser da fordelene eller inntjeningene ved å oppgradere linjenettet. Og hele tingen blir da en fordel til 34 milliarder kroner. Så bare her er også sånn at naturinngrep eller ødeleggelse av natur er ikke synlig. Og Thema Consulting Group sier selv at det ikke har grunnlag for å vurdere verdien av natur. Og det her er ikke for å henge ut dem, men det er for å vise at man kanskje trenger å sette litt pris på naturen. Grønn omstilling, det er vanskelig å finne en definisjon. Men den omfattende grønn omlegging og nytenkning som må til for at vi skal klare å løse miljø og bli med av miljøutfordringene vi står overfor. Vi trenger nye økonomiske og teknologiske muligheter, og tankemønstre og atferdsmønstre må endres. Erna Solberg sier at den fjerde industrielle revolusjonen vil endre Norge, derfor å få en grønn omstilling. Vi må satse på kunnskap og høyteknologisk kompetanse for å lykkes i de grønne omstillingene. Da skal jeg avslutte med hvordan det henger sammen med fornybar energi, og hvordan vi skal få en grønn omstilling. Man må ha helhetlige løsninger. Tiltak for å oppnå et bærekraftsmål må ikke redusere mulighetene for å nå andre mål. Fornybar energi er en del av løsningen, det er helt sikkert, og vi må en del av løsningen for å nå bærekraftsmålene, som heter redusere klimaendringer og ren energi til alle. Fornybar energi må gjøres sånn at det er minst mulig negative effekter fornybar energi på liv på land og liv under vann, som er to bærekraftsmål. Og så er det sånn at man må sørge for rettferdig fordeling av goder. Hvem vinner og taper på utbygging av fornybar energi? Hva er naturverdiene og de sosiale verdiene? Og til slutt så er det jo faktisk sånn at fornybar energi, der du kan gi industriell utvikling, vi trenger innovasjon og infrastruktur som er god og tilpasset flere bærekraftsmål, og det kan være konkurransefortrinn for norsk næringsliv. Så vi må jobbe helhetlig, og det her gir nye muligheter.
Jep, her er konklusjonen. Takk for meg. Jeg heter Erling Bjerkestrand, har vært prosjektleder for NVEs arbeid med et forslag til nasjonal ramme for vindkraft. Og det jeg skal bruke drøye 10 minutter på nå, å prøve å si hva er det egentlig vi har holdt med. Det er det mange som har lurt på. Jeg skal prøve å si, ta et litt sånn overordnet blikk på det vi har gjort, og prøve å si noe om hva vi faktisk har gjort, og prøve da, dermed å prøve å rydde i debatten rundt hva forslaget til nasjonal ramme, ikke nødvendigvis vindkraftdebatten, men hva det her er noe kan brukes til. Aller først så vil jeg være veldig tydelig på at dette er en konkret besvarelse på et konkret oppdrag som er gitt oss. Og det tror jeg er viktig å ha i bakgrunnen når man diskuterer hvordan det her har skjedd, hva vi har gjort nå. Der. Det er et konkret oppdrag som ble gitt oss fra Olje- og energidepartementet etter at Stortinget hadde behandlet energimeldingen i 2016. Om å få et oppdatert kunnskapsgrunnlag om virkningen av vindkraft, og et kart med forslag til de mest egnede områdene for vindkraft. Det er det her vi har jobbet med, og det er det her vi har levert på. Og hva er det for noe da, det vi har levert? Mange har jo uttalt seg om at dette er en slags utbyggingsplan, eller en tempoplan, eller et eller annet. Det vi har levert er ikke en plan, det er ikke en utbyggingsplan. Vi har ikke levert et forslag til områder som bør bygges ut. Det vi har levert er rett og slett et faglig råd fra oss i dialog med andre etater. Det er det som er statusen som står i oppdraget vårt, det som er statusen i det vi skriver. Dette er altså ikke for eksempel en strategisk konsekvensutredning, som da også mange har etterspurt og vet om at vi egentlig skulle gjøre det. Til det så vil jeg nevne at for havvind så har vi jo laget en strategisk konsekvensutredning. Den var et stort konsulentarbeid der det ble brukt veldig mye ressurser på å utrede noen områder. Før det arbeidet så var det kanskje et like stort prosjekt som gikk på å identifisere de områdene som skulle bli konsekvensutredet. Det vi har gjort, det kartet vi har laget i nasjonal ramme, det var et forslag, det ligner mest på det første prosjektet der. Identifisere grovt de store områdene som igjen da kan konsekvensutredes. Men det her altså, det har ingen formell status, det er et faglig råd. Til havs så er det komplisert nok å peke ut områder. Til lands er det enda mer komplisert. I teorien så kan du bygge en vindturbin på så godt som hele Norges landareal. Og på hele Norges landareal så er det store interesser. Hvordan kommer du fram til noe sånt, som var da eksempelkartet som ble vist i en presentasjon fra Olje- og energidepartementet i starten, og som viser et tenkt kart til hvordan et sluttprodukt kan se ut. Dette var i tråd med føringene som var gitt i oppdraget om store overordnede områder, blant annet fordi vi har ikke muligheten til å gå detaljert inn og bruke 10 millioner på hvert enkelt område i Norge for å gjøre den konsekvensutredningen som egentlig trengs for å finne ut om det kan bygges et vindkraftverk der eller ikke. Fra starten så var det tydelig at dette var krevende. Jeg skal nå vise et kart som viser noen av de første innspillene vi fikk om områder som bør tas vekk helt fra start. Og det var fra ulike offentlige etater og foretak. Og det er det kartet her. Og dette viser jo veldig tydelig at det er ingen områder i Norge som er konfliktfri. Ingen område i Norge som er uten interesse. Hele Norge kan jo kalle det et stort friluftsområde. Alle fjell i Norge har jo mange folk i forhold til, og det er store interesser over hele Norge. Og det er også viktig å ha i bakhodet, at hvis man skal peke ut noen områder på et kart, så vil det uansett være områder med viktige interesser. Og det har jo definitivt kommet fram i høringsprosessen nå i nasjonal ramme. For å peke ut et kart, et overordnet kart, i et land med så mange interesser overalt, så vurderte vi mange metoder. Hele starten av prosjektet var jo å skrive en metodebeskrivelse, som vi da holdt på sammen med blant annet Miljødirektoratet, og drodde hvordan kan vi få til det her på en best mulig måte.
Og i rapporten som vi laget til slutt, så det på noen kapitler som heter «Hvorfor har vi ikke gjennomført en multikriterieanalyse med bruk av GIS-verktøy?» I overskrift. Og det jo rett og slett fordi i starten her, så var det det vi prøvde å gjøre. Vi prøvde å bruke GIS-verktøy til å lage en multikriterieanalyse. Altså vekte kartlag mot hverandre for å se om det var en mulig måte å få til et slikt kart på. Det brukte vi ganske mye tid på og prøvde oss med fra mye, men det klarte vi ikke å komme fram til noen gode løsninger på. Og det står det ganske mye om, litt står det om det i rapporten her, men det står ganske mye om både det og andre ting vi tenkte på innledningsvis på metode i den første metodebeskrivelsen vår. Så for de som interessert i det, hvordan vi har tenkt det, så anbefaler jeg å lese den. Den ligger på nettsiden vår. Men vi gjorde ikke det. Vi fant ut sammen at det som kunne være fornuftig på et så overordnet nivå, gitt den tidsrammen vi hadde, gitt den føringen vi hadde, og gitt det budsjettet, eller ikke eksisterende budsjettet vi hadde, så var det fornuftig å lage en trakt. Og det er det her vi har gjort. Vi har fjernet områder for områder, og står igjen med noe til slutt. Og det et hovedpoeng med det jeg kommer til å si i dag. Vi begynte med å ekskludere områder, ta vekk områder fra start, deretter analyserte vi resten, og så og peke ut egentlig det som sto igjen. Så ta det konkret med å bruke en region, det pleier vi greit. Her er Vestlandet. Her resultatet fra den første fasen i prosjektet. Da vi ekskluderte først på harde eksklusjoner, det ting som formelt vernet og, eller helt uaktuelt. Myke eksklusjoner, der du jammen skal ha en god sak for å begynne å bygge vindkraft. Og her det blant annet verneområder, det innflygning som går på flyplasser, buffersoner under radarer og så videre. Og her det det som mørkeblått er harde eksklusjoner, og det lyseblått er myke eksklusjoner. Det var det som forsvant fra start. Det var det vi brukte kanskje første halvåret drøyt på å fjerne fra analysen. Samtidig laget vi et produksjonskostnadskart, som viser helt overordnet hvor det er billigst og dyrest å produsere vindkraft i Norge. Der det blåe da er det billigst, best økonomisk, røde er dårligst. Og det her vi hadde som et samlet grunnlagskart for analysene vi skulle gjøre. Og da, for å gjøre det systematisk og mest mulig transparent, så prøvde vi å da dele opp de områdene som sto igjen i analyseområdet. Så egentlig stort sett alt som var igjen etter området ble ekskludert, det da delt opp i analyseområdet som vi gikk gjennom systematisk. Det ikke bare vi, det også da Miljødirektoratet og andre etater som har gått gjennom de områdene for å vurdere hvor store konsekvensene i de områdene på et helt overordnet nivå. Det kan ikke gjentas for oppgave. I den prosessen så fikk da Miljødirektoratet og Riksantikvaren et konkret oppdrag om å prøve å fjerne nye områder, altså nye eksklusjoner gjennom de analysene. Og det et oppdrag som de gjorde på en veldig god måte, særlig med tanke på den tidsfristen de fikk. Og da, etter den gjennomgangen, så ble det her nye områdene fjernet. Og det her er blant annet sammenhengende naturområder, det er fugletrekk, det er friluftsliv, og så videre, og så videre. Og det er mye interessant arbeid som ble gjort i den fasen her. Det betyr at når vi var ferdige med dem analysene, så sto vi igjen med det kartet her. Og da er det ganske tydelig, vi fjerner ganske mye, det står igjen ikke så veldig mye. Vi gjorde jo en del andre analyser, blant annet av reindrift, reiseliv som vi stod for selv. Forsvaret gjorde sine analyser av hvor områder som er viktige for forsvarets anlegg, og så videre. Og det vi gjorde etter at dette var ekskludert, var at vi tok vekk noe ekstra, blant annet en del forsvarsområder i Indre Troms, det er en del reiselivsområder som samtidig er viktige friluftslivsområder i Langfjella og en del andre typer områder. Det som sto igjen da er egentlig det her, og det er de områdene som ble pekt til slutt. Altså, vi har ekskludert oss ned, vi har fjernet områder og står igjen med det her, som er da områder som hvis du skal bygge vindkraft i Norge, så bør du da begynne å lete der, fordi vi har tatt vekk de andre.
Miljødirektoratet har vært kjempeviktig i arbeidet med nasjonal ramme. Det har også mange andre offentlige etater. Og det gjelder både kartet, men også ikke minst kunnskapsgrunnlaget. Som jeg mener personlig den viktigste delen av nasjonal ramme for vindkraft. Den første delen av oppdraget var at vi skulle lage et kunnskapsgrunnlag om virkningen av vindkraft. Det gjorde vi ved å prøve å være ganske systematisk der også. Dele opp i 21 prosjekter, 21 temarapporter som skulle bli laget. Miljødirektoratet og Riksantikvaren fikk ansvaret for å lage 9 av dem, som miljøtemaene, mens vi har laget 12 selv i samarbeid med andre etater. I alle de rapportene her så står det noe om virkningsmekanismene, altså hvordan kolleksjonsrisikoen for forskjellige artsgrupper, for eksempel, Ulla. Det står noe om avbøtende tiltak, typisk Smøla-prosjektet til Nina som tenker på fugl. Og det står noe, ikke minst om forskningsbehov, hva trenger vi å vite mer om. Det kunnskapsgrunnlaget vi har her, det er for første gang samlet. Vi har et systematisk opplegg for oss for et kunnskapsgrunnlag. Det er ikke perfekt, på ingen som helst måte. Dette er store temaer. Det er ikke fullstendig. Vi har mange temaer der det trengs mye ny forskning, og det har vi også prøvd å si en del om, og prøve å prioritere litt hvilke temaer vi trenger enda mer forskning på. Det er heller ikke oppdatert, selv om vi kaller det oppdatert kunnskapsgrunnlag, så er jo kunnskap er ferskvare. Og allerede så er jo mye av det som står her litt utdatert, for det kommer ny kunnskap hele tiden. Det er heller ikke enighet om alt. Definitivt ikke. Og det gjelder jo ikke bare miljøtemaene heller, mellom et data, eller mellom andre. Det gjelder også andre temaer. Det kanskje aller mest krevende vi har jobbet med i nasjonal ramme med tanke på kunnskapsgrunnlag, er faktisk digitale telesignal. Det er mye å jobbe med, det er det ikke tvil om. På tross av det her, så vil jeg bare understreke hvor godt utgangspunkt jeg mener det her er for fremtiden. For første gang så har vi samlet kunnskapsgrunnlaget. Det er ikke perfekt, men det er et kjempegodt grunnlag. Her, temarapporten om nabovirkninger, har vi for eksempel fått inn folkehelsa på banen for første gang. Det er de som skriver noe om helsevirkninger av vindkraft. De er på banen og vil følge opp det her. Og hvis vi har et system der vi får oppdatert kunnskapsgrunnlaget, oppdatert de her temarapportene mellom etater, så vil de fortsette med det. Da er det folkehelsa som har ansvaret, og det er de som står for det som står om helse i statens kunnskapsgrunnlag om vindkraft. Det synes jeg er kjempebra, og det samarbeidet som har vært mellom etatene og mellom de som jobber med det her, synes jeg har vært veldig bra og bør bygges videre på. Og det tenker jeg gjelder også det kartet vi har laget. Det vi har gjort er jo som sagt i all hovedsak å fjerne områder som er viktigst for miljø og samfunn, der det kan ha størst konsekvenser. Og vi står igjen med noe som hvis du skal bygge vindkraft, bør du kanskje begynne å lete i de områdene. Det tingene her, altså det vi har gjort, vi har laget det kartet, vi har laget et kunnskapsgrunnlag som ikke er perfekt, men som et godt utgangspunkt. Det er hovedlinjen på en måte, i det vi har gjort, og så er det fryktelig mye som kan diskuteres. Og ikke minst i denne kunnskapsgrunnlagsrapporten. Og Nina for eksempel har kommet med en del om det som står om fugl, for eksempel, og andre ting. Veldig mye kan diskuteres, veldig mye bør diskuteres. Og jeg håper at dette kan være et utgangspunkt for videre arbeid, et godt utgangspunkt for videre arbeid. Høringsfristen har gått ut. Over 5000 står det her. Nå nærmer det seg 6000 uttalelser til forslaget til nasjonal ramme. Det er jo fryktelig mye å gå gjennom. Flaks at vi har pause i konflikspanninga. Vi har sagt at før det er noe vedtak på det her, eller før vi vet hva som er veien videre, så behandler vi ingen nye meldinger eller søknader om vindkraft. Dette er jo tida for å tenke seg om, det er tida for å lage noen gode systemer til fremover. Det var det jeg hadde å si. Tusen takk, Ellen. Da er det Svein Grotvedt Skogen fra Miljødirektoratet som skal se litt på miljøforvaltningens rolle.
Da er det rolle, da er det rolle etterpå. Nå har Erlend forklart rollen underveis I prosjektet, så nå blir det mer snakk om hva skjer nå, når vi har fått nasjonal ramme. Det skal si litt om noe. Det bygger på leveransene som vi har gjort til NVE og I prosjektet. Og så skal jeg si litt, også litt ut fra høringsuttalelsen som vi har gitt. Og det kanskje også litt sånn rolleavklaring I prosjektet. Vi leverte masse grunnlag og hadde stilt I arbeid I mange faser. Utpeking av disse røde områdene som står her, de mørkerøde, som de NVE kom med, de 13, det var NVE sin jobb alene. De var ikke involvert i selve avveiningen som ledet til de områdene. Det betyr også at vi tok utgangspunktet ikke stilling. Disse grønne som står her, som våre 92 ekstrusjoner, de tok ikke stilling til produksjonspotensial. Det har vi I noen grad gjort nå, siden vi skulle ta stilling til avveiningen. Ikke sant? Så fordi om vi ikke eksperter på produksjon, så har vi vært nødt til å kommentarer våre I høringsuttalelsen litt preget av det. For øvrig så må vi bare innrømme at mange av disse linjene I kartet, altså I NVE sitt kart, jo våre yttergrenser I ekstrusjonene, sånn at vi har jo mer skyld I det her kartet, sånn som det ser ut nå, enn det kanskje på en måte har kommet til uttrykk I en del sammenhenger, da, siden vi har tegnet mange av yttergrensene. Jeg skal gjøre noe, jeg skal si noen sånne premisser for arbeidet vårt, og også noen, også et sidespor, som kan være greit å ha med seg. Og det første, det det med at vindkraftutbygging, det arealkrevende, og det konflikter. Og det på en måte premissen null. Og den kommer jeg tilbake til. Det virker mer om det nå. Så det neste, det er at klimautfordringen, sånn som nær, krever enorme lengder ny fornybar energi. Et eller annet sted I verden, også et eller annet sted I Europa, må det leveres veldig mye fornybar energi fra en eller annen kilde. Norske forpliktelsene og målsetningene på produksjonssiden helt I det blå. Det finnes egentlig ingen politikk på det nå, så at arbeidet vårt har jo da foregått I et slags vakuum på det der, det området, det situasjonen. Og så bare for å forklare sidesporet, altså, Miljødirektoratet har jo aldri lagt noe stor vekt på utbyggingen av fornybar energi. Det ikke på en eller andre måten, bortsett fra at vi har fulgt enkeltsakene og sett konfliktene I de. Og greia der jo det at på klimasiden, sånn som klimaregnskapet føres, så får jo ikke Norge noe... Det ikke noen gevinst av å bygge mer fornybar energi I Norge når vi allerede I utgangspunktet selvforsynt med fornybar energi. Kraft på kraftsiden. Så det her regnskapssystemet gjør at når Miljødirektoratet jobber med klimakur og med klimatiltaksplaner og alt det der, så forsvinner det egentlig en ny fornybar produksjon. Bare liksom ut av bildet, fordi at regnskapet sånn. I et europeisk setting så det jo absolutt ikke sånn. Så er det to premisser som går på hva Miljødirektoratet mener og hva vi har sagt I høringsuttalelsen. Og det ene det at vindkraft på land en relevant del av kraftmiksen. Sånn som det nå. Og Norge har interessante ressurser, som det interessant å vurdere. Og så det noe at relevant, sånn som det nå, 2019, 2020, å drive storskala arealplanlegging for mulig vindkraftutbygging. Men det da uten at det finnes noe som helst idé om hvor mye det skal være. Ikke? Men altså, vi mener at sånn som det sånn som vindkraft teknologisk, kostnadsmessig og alt det der, det relevant å planlegge det nå. Og så nasjonal ramme på en måte et relevant arbeid I den sammenhengen. Så tre tråder, det på to punkter her, men det tre tråder. Det ene det er forlengelsen, det veldig fort, det IPBES, altså naturpanelet. Og naturpanelet I praksis, på en måte, hvordan skal det implementeres I norsk arealforvaltning? Vindkraft gir masse interessante innganger på det spørsmålet. Og de har en sånn skala, sånn som nasjonal ramme at det relevant I en sånn IPBES-diskusjon. Så det en neste punkt, det det med altså nasjonal ramme oppdraget som kom, det var relevant. Altså vi mener at det riktig å drive denne type arealplanlegging, fordi at vindkraft en relevant utbyggingstype et eller annet sted, men som sagt, hvordan vi skal gjøre det, det vet vi ikke. Og om det var smart å lage nasjonal ramme, det jo litt annet spørsmål, sånn som det har blitt nå med de der 6000 høringsuttalelsene og masse greier, og veldig mange som helt, helt, helt negative, for et eller annet har låst seg noe sted I diskusjonen, Men kunnskapsgrunnlaget, det smart, det tror jeg ikke, det nok så enkelt å si. Riktig nok, hvis du skal bygge ingenting, så det jo ikke nødvendig med kunnskapsgrunnlaget. Men hvis du skal bygge noe, så kunnskapsgrunnlaget smart. Selve kartet om det ble smart til slutt, det nok for historien vise, vil jeg si. Men så det sånn en ting I forhold til kunnskapsgrunnlaget bort, det litt viktig. For oss var det såpass vanskelig å få stablet opp kartene, at kunnskapsgrunnlaget måtte rettes mot å tegne kartene. Og det betyr at de der rapportene som vi har levert, de 8 rapportene våre, for en stor del rettet mot det å kunne tegne det kartet som har blitt nå, så der revisjonsbehoven også stort, hvis vi skal konkretisere det på prosjektet I år. Det litt viktig å ha med seg.
Men våre, jeg tror våre rapporter kanskje mindre asjur i forhold til det langsiktige behovet for enkeltsaker enn det der de andre rapportene. Det har vi på arbeidslista vår. Og så det, men testen på en måte dette her, altså det en, det mulighetsutvikling, det kan skje gjennom sånn planlegging, konfliktavklaring kan skje, har skjedd i noen grad, konfliktdemping har vel ikke akkurat vært noen kjempesuksess, og så det konflikthåndtering, og det ordet kan ikke vektlegges tungt nok. Det jeg snakker om her, det at vi har en konfliktfylt, arealkrevende utbyggingstype og håndtering av konfliktene fortløpende, nærmest til evig tid, på en måte opplegget. Hvordan lager metoder der det går an, og bygge på en sånn måte at vi håndterer de konfliktene som er. Og det både et sånt byråkratisk administrativt behov, og det et sivilsamfunnsbehov. Så det et arbeid for konfliktene, og det gjelder egentlig hvis du går tilbake i naturpanelet også. Hvis du ser i den sammenhengen der, altså det vanskelige ting, naturen presset for hardt, arealen presset for hardt, men det betyr ikke at vi bare kan trekke oss tilbake, det ikke sånn det vil skje. Men det betyr å håndtere de konfliktene på en annen måte enn før. Og det der er, altså areal er en begrenset faktor, og i tilfellet her så det med tomtetilgang er en, det vet utbyggerne som holder på nå, å få tilgang til nye tomter for utbygging kommer til å bli kjempevanskelig. Og det går nesten an å låse det hvis den legger opp planleggingen på feil måte. Vi mener at det er feil, men det må gjøres et eller annet for å sikre at det der skjer balansert med andre interesser. Og da er det jo konsesjonssystemet som er på en måte kjernt og som regelverket er nå, så er konsesjonssystemet som jo ikke er oss, men det, de er jo da absolutt kjernen i det systemet. Hvordan er konsesjonssystemet rigget? Hva skal vi gjøre med konsesjonssystemet i fremtiden? Eller skal vi bytte ut et annet system? Det er på en måte konsesjonssystemet som er liksom kjernen i alle de diskusjonene sånn som det ser ut. Og så er det resten av realplanleggingen som går også forskjellige andre, og det er sånn, og noen andre løsninger som kan supplere, men foreløpig så er det utviklingen i konsesjonssystemet som bestemmer suksessen og fiaskoen på det her. Og så er det en ting som er viktig i rollen i den miljøforvaltningen, altså sånn som det er, sånn som konsesjonssystemet er, sånn som opplegget er rigget, så er det NVE som er de facto miljøforvaltning på nasjonalt nivå i de her sammenhengene. De andre henger med, ja, vi gjør forskjellige ting, men det er NVE som beslutter, det er NVE som har myndigheten, og det er de som er realiteten, miljøforvaltningen. Så det å få det der å stemme, ikke sant, sånn at de faktisk utøver den miljøforvaltningen, sånn som miljøforvaltningen er ment å fungere, det er viktig. Men den andre miljøforvaltningen da, oss andre, hva slags roller har vi? En er Gnagsorg. Den rollen skal ikke være så stor, og Gnagsorg bør jo helst prøve å ordnes liksom litt fort og sånn, men vi har den rollen der. Å være litt slitsomme for de som skal gjøre det. Ikke sant? Å passe på og litt sånn mase når vi må. Så er det en helt nærmest motsatt av skalaen, det med internasjonal koordinering. For det er faktisk en god del ting som skjer der ute i verden. Altså det er erfaringer fra andre land, det er konvensjoner som vi er med på, det er forpliktelser som forhandles, alt det der. Noen må gjøre det, og det er i praksis oss. Grenseoverskridende virkninger, ESPO, sånn det. Så er det plansystemet, og det blir jo her en slags supplement da, til det KU, det er det konsesjonssystemet som går, og det er jo særlig KU-instituttet som er involvert i den der, med hovedpunktet under den, og arealplanlegging sånn i stort. Og da igjen da, vi lærer noen sånne altså naturpaneler, de store tingene, hvordan skal vi implementere det? Og jeg antar at det kommer ikke til konsesjonssystemet uten at det kommer via oss den. Så er det kunnskapssystemet, og det er jo det som disse her rapportene har vært, og det som skal til, ikke sant, og all den kunnskapen som kreves for å få dette til å gå. Og der har jo vi en helt grunnleggende viktig rolle, så vi må bygge de systemene, mange av de, vi har det om å drive de databasene, de oppleggene som er sammen med mange andre parter, men miljøforvaltningen må være sentrale på det punktet der, og der også, at for det om NVE er den utøvende miljøforvaltningen, så er det vi som må sørge for at de oppleggene her er på plass. Og det er nesten alle sammenhenger sammenfallende med ting vi gjør på andre fagfelt. Og så har vi fagspesifikk kunnskapsutvikling. Og det er jo det disse her 8 rapportene våre som kommer til å bli revidert i forskjellige versjoner, og som kanskje blir flere etter hvert også, ligger jo der. Og hvis vi ser sånn, her er det i hvert fall 10 punkter her sammen. Det kunne vært et holdt et langt foredrag om hvert av disse her, ikke sant? Og noen av dere vet veldig mye om noen av de, og noen vet litt om noe, men alle disse her er grunnlag for store diskusjoner, og betydelig forskning.
Og som sagt, jeg kunne holdt på hele dagen med det som er ligger der. Det kan si litt sånn, de to tingene som antagelig er det minst hente, det de to der, villrein og antiurlig. Og villrein, det for at der vet vi faktisk mye. I forhold til hva vi vet om de andre temaene, så vet vi mye om villrein. Det grunnlaget vi har, også det grunnlaget som kom i kartene vi tegna, er solid. Så det er fortsatt viktig, eller det er nettopp av den grunnen veldig viktig, men det ikke så mye å gjøre arbeidsmessig. Antyrelig, det jo blant annet gjort vilt, og forskjellige andre ting, det vil ha vist seg i praksis at konflikten også ikke så veldig stor. Disse andre har ulike versjoner, varianter av tung interesse. Og da skal jeg helt til slutt bare liste opp, på en måte, så skal vi ta 3-4 punkter som vi kan ta så. Og de som jobber med andre ting da kan bli skuffet av, det ikke nevnt. Men det med overordnet mønster, altså verdien av store sammenhengende naturområder har vi ikke noen god, hva skal vi kalle det, god historie om. Mange mener at det viktig, mange snakker om det uten å forklare hva det er. Konkretisering av verdien av store sammenhengende naturområder er fortsatt en stor oppgave. Og det sjelden det dukker opp folk som sier at det ikke er viktig, men de folkene finnes også. Sånn at det, her er det noen ting som den biten der må vi ta også, den er det forskning, også forskningsmål. Så er det på naturtyper. Og der skjer jo masse på NIN-siden og forskjellige ting. Muligheten for å håndtere arealer som er større enn det som på en måte NIN-metodikken har lagt opp det, for eksempel liksom overordnet arealanalyser, det er fortsatt en utvikling. Vi har ikke noe godt opplegg å ty til når vi skal gjøre det nå i dag. Så hopper vi til nederst på borte på friluftsliv. Og der vil jeg si at det tar jeg frem fordi at friluftsliv er så kolossalt viktig i den nasjonale diskusjonen som går. Hver norsk knaus er noens hjerteknaus. Hele Norge er et friluftsområde. Og den delen der, det mangler det fortsatt masse. Altså den reelle sammenhengen mellom vindkraftutbygging og friluftsliv er ikke godt nok kjent. Og der er det også noe som på en måte er typisk som forskningskarakter, den kunnskapen som mangler. Så er det med fugl, som selvfølgelig et stort tema, der er det gjort masse arbeid, det er kanskje det er jo den mest drikkende volum der som på villrein, men fortsatt mangler jo på en veldig viktig ting da. Og det at vi ikke har orden på trekkmønstrene, på de store hullbrekkene, altså de faktiske utbredelsene i store hullbrekkene, er en kjempeutfordring. Og det er veldig mange som er overrasket når vi sier at det der ikke er under kontroll. Og det er jo, vi får tro, noen fugleradar på Øysand og her og der, og ting som skjer, så det er ting på gang. Men der er det fortsatt stort utviklingsbehov. Når det gjelder, og så er det også der og neste er flaggemus, og det er et tema vi har prøvd å snakke litt opp i forbindelse med den runden som har gått nå. Og til og med internt, eller folk nå, ja, flaggemus, for det er sånn viktig da, liksom, egen rapport og greier. Ja, det er viktig, og der er jo kunnskapsunderlaget så banalt dårlig, at det i seg selv er grunnen til å heise opp. Og hvis du gjør noe på vindkraft, så gjør du også noe på kunnskapen om flaggemus generelt. Og egentlig, så, det er jo et nok så enkelt tema å tidligere få på, hvis den først bare er i utviklingen. Ja. Flaggemus er egentlig ganske interessant, også for alminnelig dårlig av verden. Men mange har jo ikke sett det, og de har ikke. Så har vi gjort en bitteliten jobb med insekter, etter den der tyske rapporten som kom her i fjor, med at insekter var døde i betydelig volym. Og volym, i Norges rette forstand, for det var en modelleringsjobb som ledet til et stort tap av insekter i Tyskland. Og det, ifølge Roel og noen, vi har da fått, det gjøres en liten oppsummeringsjobb, det er gjort, og det skal gjøres litt mer på det, på den insektsituasjonen. Konklusjonen her er vel ikke at det er ikke illevarslende i Norge. Men denne tyske rapporten er ikke helt den som er mest referert. Den har noe ved seg. Og det er en modell det regner stykket. Og da tror jeg det kan være sånn passe for nå. Og så kommer vi tilbake i diskusjonen til denne. Takk. Om et av mine yndlingstemaer, om vi kan sette pris på naturen. Det hadde jo vært veldig kjedelig hvis jeg bare sa nei. Det hadde blitt et kort presentasjon, så jeg mener selvfølgelig ja. Men vi skal snakke litt om hvorfor vi skal gjøre det, og hvordan vi kan gjøre det.
Hvorfor skal vi verdsette natur og andre goder som ikke har markedspris? Nå sa for så vidt Signe mye om det allerede i staten. Fordi at hvis vi ikke gjør prissetting, når vi, da får vi, altså det er ikke bare meg som tenker det, men selv samfunnsøkonomer sier det. Hvis vi ikke setter pris på godene, så får vi for lite av sånne fellesgoder som vi liker som natur, og så får vi for mye av sånne fellesunder eller negative eksterne effekter som forurensning på naturen gjør. Derfor så er det jo innført avgifter og priser på utslipp og forurensning og klimagasser for eksempel, men fortsatt så er det gratis. Det er ingen avgift eller pris på negativ forurensning på natur. Nå er det nok sånn at mange de er redde for at prissetting, hvis vi setter en pris på naturen, så betyr det at naturen tillegges for lav verdi. Jeg tror det er ganske mange som egentlig setter ganske stor pris på naturen, som vi har hatt i filosofisk mening. Men de er litt redde for at vi skal sette pris samme kroner. Kanskje ut fra at da får den ikke stor nok verdi. Men i realiteten så blir det ofte sånn at prisen som blir satt i priset, den er null. Signe viste et sånt eksempel med en som så på kraftutbygging. Nytten av kraften. Store tall med mange muller. Og så er påvirkningen på natur er en sånn, ja, ikke available, not available. Og da er det veldig lett at selv om man kan si at natur er viktig, og man kan sette plusser og minuser, så blir det veldig fort det store tallet som tillegges ved. Så derfor så i realiteten, så når vi ikke vil sette pris på natur, så blir det kanskje at den prisen implisert settes til natur. Ja, hvorfor og i hvilke sammenhenger er prissetting viktig? Signe nevnte den store nasjonalregnskapssammenhengen. Men det er ofte når man skal gjøre analyser, for eksempel når man gjør samfunnsøkonomisk analyse og konsekvensutredninger som man gjør for alle store tiltak her i landet. Hvis man ikke har noen pris på naturen, mens man har pris på veldig mange av de andre tingene, så blir det fort natur nedprioritert, eller vanskelig å sammenligne. Når vi får alle de andre virkningene i kroner og øre, og så har man en sånn ikke-prissatt 5 plusser eller 5 minuser, så er det ganske vanskelig å veie de 5 plussene eller minusene mot det store beløpet. Og så kan man også tenke seg det med bruk av virkemidler. Altså, vi har jo avgifter på forurensning, klimagasser for eksempel. Det er ikke sikkert det er den helt riktige prisen, men det er i hvert fall satt på forurensning, men det har man da ikke gjort når det gjelder påvirkning på natur. Som dere kanskje vet, så er det foreslått i flere omganger at man skal innføre en sånn naturavgift. Det ble foreslått i den NOU-en som Signe nevnte i stad om økosystemtjenester. Det ble også gjentatt i Grønn skattekommisjon som kom i 2015, og man jobber fortsatt med liksom å se hvordan kan det innføres, kan det innføres, hvordan kan det gjøres i praksis, men fortsatt så er det ikke innført. Ja, så det er det ene, hvorfor skal vi gjøre det? Det er rett og slett for å få bedre beslutninger, der natur også tillegges vekt i beslutningsprosessen. Ja, og så er det jo, hva er det egentlig samfunnet går glipp av da, når vi gjør naturinngrep eller bygger ned natur? Hvis vi ser det på en litt annen måte, så kan vi si hvilke goder og tjenester eller økosystemtjenester er det naturen frambringer og som gir nytte for oss mennesker, og som dermed går tapt ved inngrep i større eller mindre grad. Så derfor så bruker man ofte det som man kalles for økosystemtjenesten, eller økosystemtjenesterammeverk, for å se på hva skjer i naturen, hvilke inngrep skjer, borti den grønne boksen her, og så ser man hva betyr det egentlig for det som er kalt det sosioøkonomiske systemet borti her. Da ser man på når det skjer endringer, naturinngrep i dette tilfellet, borti naturen her, hvilke økosystemtjenester påvirkes, og hvordan påvirker det folks velferd og nytte og verdier. Og når vi gjør ting som bygger vindkraft eller veier, eller hva vi gjør for noe, hvordan
påvirker det økosystemet med naturen, så ser vi at det henger jo sammen selvfølgelig. Og det er det vi bruker når vi prøver å verdsette påvirkning på naturen. Jeg synes den figuren her er så fin, så jeg bruker den så ofte jeg kan. Det er en sånn, det er en svenske miljødepartementet som har laget en oversikt over økosystemtjenester på skog. For å se hvor mye man får der, ikke sant, de vanlige mat og tønner og sånne ting. Men også naturopplevelser, CO2-binding og så videre og så videre. Så det er økosystemtjenester vi får fra natur som skog. Den norske NOU-en hadde en ikke fullt så festlig figur borti her. Men det er da en oversikt over, og en liste over hvilke økosystemtjenester man får fra ulike naturtyper. Ja, så noen av, det er jo mange, men for eksempel rekreasjon er jo viktig. Man var inne på at friluftsliv er et område man ofte kommer tilbake til. Så helsevirkninger, estetiske verdier, landskapsverdier, men også dette med naturbevaring og utenbruksverdier. Det er også en viktig økosystemtjeneste. Altså ikke bare vår bruk av natur, men også det å vite at naturen er, finnes der intakt for oss og for kommende generasjoner. Det vi kaller ikke-bruksverdier i samfunnsøkonomi, det er også en viktig verdi knyttet til natur. Ja, så finnes det metoder hvis man skal verdsette natur og naturinngrep. Jeg kan ikke gå inn på alle det, men det finnes ulike metoder. Det man ofte ender opp med er jo sånn verdioverføring. For mange av disse her så må man gjennomføre egne studier, for eksempel knyttet til vindkraftutbygging. Det gjør man ikke så ofte, så kommer ut tilbake til at vi gjør det noen ganger. Men ofte så ender man da opp med å videreføre eller overføre verdiestimater som er innhentet i en annen sammenheng. Fordi at vi har veldig få sånne studier i Norge, så ender vi ofte opp med at vi må overføre fra utlandet. Og det blir større usikkerhet og dårlige estimater når vi må gjøre det. Bare sånn også for å understreke det, det er også fra denne NOU-en om økosystemtjenester. Når vi snakker om den totale samfunnsøkonomiske verdien av natur, så snakker vi ikke bare om de rene bruksverdiene, tømmer og maten og rekreasjon og sånn, men vi snakker også om de ikke-bruksverdiene som går på å bevare natur for fremtiden, for fremtidige generasjoner, eller bare for at naturen skal finnes der. Så det er ikke så snevert som man da, selv om man tenker som økonom. Ja, så er det i mange sammenhenger så har man på en måte prøvd dette her, hvordan skal vi få økosystemtjenester, påvirkning på natur bedre i beslutningsprosessene. Dette er bare noen eksempler på at Jernbanedirektoratet, staten, Kystverk og så videre, de jobber med hvordan skal vi få påvirkning på natur bedre inn i beslutningene, bedre inn i samfunnsøkonomiske analyser. Også sånn litt mer i forskning- og utredningssammenheng, dette er for nordisk ministerråd, da man sett på hvordan kan man vurdere landskap som en kulturell økosystemtjeneste, hvordan kan man bruke økosystemtjeneste i marin strategisk planlegging og så videre. Så det skjer ganske mye på det området. Ja, og så ser man jo også på, har man jo også begynt å se på for en god stund siden, hva gjør kulturlandskapet for oss? Altså hvilke goder og tjenester får vi fra kulturlandskap? Hvordan påvirker vindkraft landskap, og hvordan vurderes virkninger av folk som berøres? Og også på naturavgift, som det skjer stadig sånn nye prosjekter på. Vi gjorde først noe for Grønn skattekommisjon, da vi så på er det mulig for man tenke seg innenfor en naturavgift i Norge. Så sa vi, jo, det tror vi, men det vil kreve en del. Og så man på en oppfølging her, hvor høy må en eventuell naturavgift være for å endre utviklingsbeslutninger. Så man på det, og nå ser man på hvilke grunnlag i pakket og sånt har man hvis man skal tenke seg retning naturavgiften. Så det skjer en utvikling, men fortsatt er det et stykke igjen til naturavgiften. Så nevnte jeg at det er ganske få norske verdsetningsstudier som har satt pris bokstavelig talt på naturinngrep eller verdien av natur som sådan. Det finnes noen, men alt for få.
Så derfor har jeg lyst til å nevne et par forskningsprosjekter som vi i Menon er med på, sammen med flere andre forskere, både fra NINA, SSB, Universitetet Tromsø, Universitetet Stavanger, flere her. Nevner særlig to her, fordi at de dreier seg om kvantifisering og verdsetting av miljøkostnader ved landbasert vindkraft, som er tema for i dag. Foreløpig så er vi på pilotprosjektstadiet, men noe av det første man typisk gjør når man starter en sånn forskningsprosjekt, er å gå gjennom den internasjonale litteraturen. Og da ser vi at det er ganske mange studier internasjonalt som har sett på hva er de negative miljø- og landskapsvirkningene for folk av vindkraft. Og da ser man at ja, for eksempel opp til 10% reduksjon i boligpriser i nærheten av vindkraftanlegg. Det er sånne metoder som man bruker seg om hvordan påvirkes husprisene i nærheten av vindkraftanlegg. Og så ser man på det, så får man en verdi på det, som man har gjort ikke i Norge fra. Vi har så litt på det i nærheten av overføringslinjer, men vi har ikke sett på det på vindkraft. Men sånn internasjonalt så ser man jo den 10% reduksjon i boligpriser i nærheten av vindkraftanlegg. For eksempel. Ja, så har vi hatt to pilotundersøkelser om folks preferanse for å unngå miljøvirkninger i Norge. Vi hadde i april i år så hadde vi fokusgrupper i Stavanger og Oslo, og så har vi hatt et utvalg i Rogaland og et i Oslo med totalt 800 personer da. I en sånn valgeksperimentstudie. Altså der spør man folk hvordan vurderer de ulike forhold med vindkraft, og så får man detaljensvilligheten deres ut fra det. Så poenget med denne studien da, det er å prøve å avdekke folks, altså vanlige folks preferanser for økt kraftproduksjon med landbasert vindkraft i Norge, gitt miljøvirkninger, type landskap og landsdeler som påvirkes, og endringer i folks strømregning. Du blir bedt om å forholde seg til hvor mye vil du betale, eller hvor mye du har kompensert for å få vindkraftanlegg i ulike typer landskap, og i nærheten av deg eller lenger unna deg. Det er sånne bilder og sånn vi bruker for å prøve å forklare folk hva går disse vindkraftturbinene ut på, hva er konsekvensen av dem. For eksempel så har vi vist høydene på turbiner og sammenlignet med Oslo Plaza da, for å se hvor høye er de faktisk. Så det er sånn man bruker for å prøve å forklare til folk hva går dette her ut på, så nøytralt som mulig. Så får de da sånne valgkort, der de får ulike opplysninger om endringer i TVH, altså mye mer kraftproduksjon, hvor mange flere turbiner, og så videre og så videre. Og så skal de ta stilling da, til ulike valg. Jeg vet ikke å gå så mye inn på dette her, men det er sånn man bruker i valgeksperimenter. Jeg kan gjerne fortelle dere mer om det etterpå. Men når vi bruker disse metodene da, på et tilfeldig utvalg av folk i Stavanger og Oslo, så ser vi at når vi starter i spørreskjema, så er det ganske mange, eller i hvert fall over halvparten, som mener at man bør bygge ut mer landbasert vindkraft. Men over halvparten av utvalget er også bekymret for effekter på norsk natur. Og så etter informasjon om gjennomsnittlig miljøvirkning, hvis vi kan snakke om det, så ga valgeksperimentene tydelige preferanser mot mer vindkraft på land. Men hele utvalget krever en kompensasjon. Sånn at de sier at hvis jeg skal akseptere vindturbiner i nærheten, så skal jeg ha en kompensasjon på 364 kroner per måned. Sånn at her er det sånn at de vil ikke betale for å få vindkraft, de vil betale for å unngå vindkraft og de konsekvensene av vindkraft. Og så er det også et tegn til at altså i Rogaland så er man mer eksponert for vindkraft, og det er en tendens da, til at de krever høyere kompensasjon enn de som ikke bor, eller så de som bor i Oslo, der man ikke har vindkraft. Og holdt på å si som vanlig å forvente, så er det en sånn not in my backyard-effekt.
at man kan tenke seg å ha vindmøller, men ikke der jeg ser dem, eller der jeg ferdes. Ja, dette er foreløpige resultater, så vi er litt sånn varsomme med det, men vi legger opp til at dette er en fulltopp av en større landstekende studie neste år, så da får vi forhåpentligvis sikre resultater. Ja, så for å oppsummere, hvorfor skal vi prissette? Jo, fordi at det er viktig å sette pris på naturen, også i Kronerøret, for å unngå at naturinngrep skal være gratis. Da blir det rett og slett for mye av naturinngrep, også i en samfunnsøkonomisk forstand. Og hva skal prissettes? Ofte så er det enklere, bedre tilnæring, på veise til de grunnene av tjenestene, man får fra naturområdene, eller man verdsetter liksom naturområdet som for seg. Det er lettere å knytte til hva får vi egentlig ut av dette her, og så verdsetter dem. Hvordan skal vi prissette? Det er ikke lett. Vi jobber med det, så vi vet for å forbedre metodene. Men det er utviklet metoder som vi kan bruke. Vi trenger flere empiriske studier, og vi trenger også metodeutvikling. Og en del av disse tingene greier vi sannsynligvis ikke å verdsette, men en del av dem kan vi faktisk verdsette, og kanskje nærmere. Takk. Da er det Kristin Linnerud fra Cicero, som skal snakke om hva folk mener om vindkraft. Aller først, takk for at vi på Cicero får lov til å være med Nina og arrangere dette seminaret. Med Nina som eksperter på natur og vi som eksperter på klima, så skulle jo det være vesentlige aspekter som er dekket her i dag. 5 av 10 nordmenn er positive til vindkraft. Det viser en undersøkelse som vi ved Cicero foretok i vår. Men 6 av 10 nordmenn er negative til vindkraft, hvis det bygges i urørt natur. Det viser en undersøkelse som ble finansiert av Turistforeningen. Så hva mener egentlig nordmenn om vindkraft? Hvorfor mener vi det vi mener? Og bør disse meningene styre vindkraftutbyggingen i Norge? Jeg vil ta utgangspunkt i 3 forskningsprosjekt og gi svar på disse 3 spørsmålene. I år, som i fjor, så har Cicero foretatt en stor spørreundersøkelse blant folk på klimabaner og klimaholdninger. Spørreundersøkelsen ble foretatt av forsker Marianne Aasen og professor Arild Vatten. Og et av spørsmålene, eller de tok opp vindkraft, og de som svarte ble stilt overfor følgende påstand. Norge bør øke vindkraftproduksjonen på land. Og så skulle man da krysse av på hvor enig eller uenig man var i denne påstanden. Våren 2018 så var det et klart flertall som var positive til vindkraft. 6 av 10 svarte at de var positive til utsagnet, altså de 2 øverste søylene, mens kun 1 av 10 svarte at de var negative til dette utsagnet, altså de 2 nederste søylene. Et år senere, eller våren i år, så er det fortsatt et flertall som svarer at de er positive. Men det har skjedd en negativ dreining. Selv om dobbelt så mange svarer at de er positive som at de er negative, så har andelen som svarer at de er negative økt fra hver 10. nordmann til hver 4. nordmann. Enda mer interessant, kanskje, er at de færreste av oss krysser av på de ytterste svaralternativene, altså at vi er svært enige i utsagnet, eller at vi er svært uenige i utsagnet. 2 av 3 av de som svarer, svarer at de ikke vet, at de mener hverken eller mer moderate avkryssninger, som at det stemmer ganske godt, eller det stemmer ganske godt. Så mens debatten i media er svært polarisert, så er den jevnlig
man ganske nyansert. Jeg tror de fleste av oss tar inn over oss at dette er en kompleks problemstilling, og at hvorvidt vi er positive eller negative, det kommer an på. Hva det kommer an på, det kan vi finne mer ut av ved å lære av erfaringer gjort i land som har bygget vindkraft tidligere enn oss, slik som i store deler av Europa. CICERO er med i et stort prosjekt for sosial aksept for vindkraft, et EU-prosjekt som heter Vindvind. Sammen med mine kollegaer, Stine Åkre i midten der og Merete Dotterud Leiren, så har vi gått gjennom mer enn 100 vitenskapelige artikler på hva det er som former meningen. Og jeg vil gjerne peke på 6 observasjoner som jeg har gjort meg underveis, og som jeg mener er relevante, spesielt relevante for den norske vindkraftdebatten. For det første, hvem du er og hvor du bor, det preger dine meninger. Slik at de spørreundersøkelsene jeg viste først er ikke nødvendigvis representative for folk som bor på Hitra, sånn som på bildet her, eller for folk som bor i byen Trondheim. Og det vil også være stor forskjell på hvilke verdier du har som individ, om du har utdanning eller ikke, hvor gammel du er, og så videre. Rettferdighet, det er et begrep som går igjen i nesten alle de nyere studiene vi leser. De som bor i et samfunn der det bygges vindkraft, de vil bli hørt, og de vil bli tatt på alvor. Og de vil også sitte igjen med noe. Og dette handler ikke bare om ord, det handler også om substans. Viktige stikkord i den norske debatten, det er skatt, det er nasjonal ramme, og det er konsesjonsvilkårene. Hvem som eier kraften og hva den brukes til, det ser vi er viktig. I studie etter studie fra Europa, så ser vi at dersom kraften brukes til lokale eller nasjonale konkrete formål, og dersom den eies av lokale eiere eller nasjonale eiere, ja, da er det lettere å være positiv til vindkraft. Og dette er kanskje noe som gjør at debatten er såpass betent som den er i Norge. Per juni i år så var 49% av all vindkraft eid av store multinasjonale konsern. Og norske myndigheter har på en måte ikke et klart budskap om hvor mye kraft er det vi trenger. Akkurat hva er det denne kraften skal brukes til, og hvordan kan den bidra til å få CO2-utslippene ned. Tilknytning til naturen og landskapet, det er viktig for mange. Og da snakker vi ikke bare om at vi er redd for at boligprisene våre skal synke i verdi. Dette handler, som blant annet Espen Stoknes fra Handelshøyskolen BI har pekt på, at vi mange opplever en følelse av sorg når de ser at natur som de er glad i blir ødelagt eller endrer karakter. Verdiskapning, sysselsetting, det er naturlig nok svært viktig. Norge har en stolt nasjon med å ta naturen i bruk for å skape merverdier for det norske samfunnet. Og vindkraften legges ofte til områder som kanskje frykter fraflytting. I tillegg så er nordmenn veldig opptatt av strømpriser. En spørreundersøkelse som var finansiert av Agder Energi og ble foretatt i våres, den viste at når folk ble spurt om hva bør vi bruke overskuddskraften til, ja, så var det mest populære svaret, det var til å redusere strømprisen til husholdninger. Det var faktisk mer populært enn å bidra til utvikling av kraftdrevne industri, eller til å bidra til et grønnere Europa gjennom krafteksport. Og til slutt mener jeg at disse studiene også viser at vi bryr oss om fremtiden. Vi bryr oss om planetens grenser og for hvordan fremtiden vil se ut for våre barn. Men det går et tilsynelatende skille mellom de som mener at det viktigste vi nå kan gjøre, det er å bygge vindkraft
vindkraft som et klimatiltak, og de som mener at det viktigste vi nå kan gjøre, det å verne den urørte naturen, og heller prøve å få til klimatiltak på andre måter. Så over til det siste spørsmålet. Hvordan kan vi bruke disse meningene, eller skal vi bruke disse meningene, til å styre norsk vindkraftutbygging? Jeg må innrømme at vi på CICERO har grublet mye på titlen på dette EU-prosjektet som jeg en del av, og mandatet, altså vind-vind og increasing the acceptance of wind energy. For det første så mener vi at sosial akseptlitteraturen egentlig ikke handler om å sukre pillen, men om å gi reell medinnflytelse på spørsmål som folk opplever som helt vesentlige. Det betyr at når vi snakker om sosial aksept, så må vi tørre å diskutere hvor mye skal det bygges, hvor raskt skal det bygges, hvilke deler av Norge skal det bygges. Så gir et inntrykk at vi alle kan bli vinnere, og det helt klart at når vi tar naturen i bruk for å skape mer verdier for det norske samfunn, så vil det alltid være noen som taper på det, og det synes jeg at vi bør være helt redelige på. Noen vinner, noen taper. Sosial aksept handler om å gjøre gevinstene litt større og tapene litt mindre, men også å diskutere avveiningen gevinst og tap. Og så handler det, mener vi, vi kan ikke bare basere oss på sosial aksept, vi må også lytte til fagfolk som sier noe om miljøets grenser, og vi må også passe på å ivareta svake stemmer. Det bringer meg over til et prosjekt som heter Release, der vi har brukt bærekraftig utvikling som en innfallsvinkel for å studere lokale effekter av fornybare prosjekter i Norge. Vi mener at dette en bedre innfallsvinkel, en bredere innfallsvinkel, enn å kun se på sosial aksept. Og nå, Øystein, kommer den siste sliden. Vi mener at begrepet bærekraft består av tre dimensjoner. Dekke menneskelig behov, respektere miljøets grenser, og sikre sosial rettferdighet. Og det jeg vil frem til her, det tre ting når det gjelder norsk vindkraft. Det at å sikre sosial rettferdighet, det fokuserer på ting som vi opplever som meningsfulle i sosial akseptlitteraturen. Altså å sikre bred deltagelse, som også ivaretar svake stemmer, og sikre rettferdig for det. Så sosial aksept en bit av bærekraft. I tillegg, punkt 2, respektere miljøets grenser. Det ikke noe som vi som sitter her, sammen med næringslivet og politikere, kan bli enige om. Vi kan ikke komme frem til en konsensus om hva som miljøets grenser. Her må vi lytte til fagfolk. Og noen fagfolk som vi har lyttet mye til, det Johan Rockström og Will Steffen, The Planetary Boundary Approach. Og i en mye sitert artikkel i Science i 2015, så sier de at det to grenser for planeten som viktigere enn alle andre grenser, og det klima, selvfølgelig, men det også sikre biosfærens integritet. Så vi må ha to, og ikke bare en tanke i hodet, når vi snakker om miljøets grenser. Det tredje, det at vi mener at disse tre dimensjonene, behov, grenser og rettferdighet, akkurat like viktig. Slik at hvis vi utformer da en nasjonal masterplan som gir en svært god balanse mellom å ta vare på urørt natur og å sikre at vi når klimamålsetningen vår. Men det skjer med sterk lokal eller nasjonal motstand. Ja, så mener vi at det ikke bærekraftig. På den andre siden, en politikk som vi alle kan enes om, som har stor sosial aksept, men som bryter med miljøets grenser, om det nå klima eller biosfærens integritet, det ikke bærekraftig heller. Så politikernes vanskelige oppgave, det å balansere klima, hensyn til urørt natur, rettferdig fordeling og å sikre bred deltagelse. Takk for meg.
Tusen takk, Kristin. Og tusen takk til alle foredragsholderne for vært eksemplarisk i forhold til å holde tida. Så da har vi satt av ca. 20 minutter til spørsmål og kommentarer. Be om at alle sammen presenterer seg, og så er vi nødt til å bruke mikrofonen for at arrangementet strømmes. Så det er jo en... Ja, er det noen som har lyst til å begynne? Ja, god dag. Mitt navn er Tor Kunsvik. Jeg har bakgrunn fra å ha jobbet en del år med vindkraftsaker hos fylkesmannen Fagder. Men jeg representerer organisasjonen La naturen leve her. Jeg synes dette har vært veldig god innlegg, alle sammen. Jeg synes jeg har vært klare og greie. Det som jeg stiller meg veldig spørrende til i forhold til de to, siste to innleggene, det er dette med hva folks oppfatning av vindkraft er. Og det jeg selv har erfart i min landsdel nede i tropisk Norge, det er jo at folk som har gjort seg erfaring med vindkraft, har en helt annen oppfatning av vindkraft er enn de som ikke har gjort den erfaringen. Og når man da skal forestille seg noe dobbelt av Tryvannstårnet eller Plaza, så klarer man det ikke inn i hodene sine. Og jeg har vært på ganske mange folkemøter og opplevd da at man får presentert bilder av dusede turbiner. Man snakker om landskaper, man snakker om vindmøller, altså sånne metaforer egentlig inn i hodene våre. Og så ser man nå at flere av de prosjektene som man gikk veldig positivt inn for i kommunene for 5, 6 og 7 år siden, nå er de samme kommunene veldig negative til de, selv om det er i konsesjonen. For nå har det gått opp for de hva dette egentlig er. Og derfor så tenker jeg at når man begynner å snakke om 54% som mener så og så, så snakker man ikke da så egentlig med utgangspunkt i hva slags bilde man har inn i hodene sine ut fra en reell virkelighet. Og det tror jeg er veldig viktig, at man går ut og ser hvorfor er det folk nå på Frøya og på Haram på steder engasjerer seg? Jo, de har gått opp for hva dette egentlig er. Fordi man har levd i en fjern fortid med mangel på egentlig en reell forestilling. Og en sånn ting som det å se hvordan disse virker nattestider med lys, er noe som du veldig sjelden ser visualisert. Altså veldig mye av dette med vindkraft er ikke testet ut sånn sett. I realitet. Jeg har jobbet med en del av disse prosjektene. En av de som vi fikk mye problemer støymessig med var på Lista, selv om de turbinene er veldig små i forhold til de som nå realiseres, så viste det seg altså at langt flere folk ble forstyrret av støy enn det konsesjonen ga grunnlag for, altså bygd opp. Det er så mange effekter knyttet til vindkraft som vi ikke har kunnskap om. Og som for så vidt Svein var litt innom, altså, vår mangel på kunnskap er jo faktisk noe av det som kjennetegner veldig mange av disse miljøtemaene. Og for oss som har vært vant til å jobbe med naturmangfoldloven i arealplansaker, med krav om kunnskap og førevareprinsipp når kunnskap ikke er der, så virker det som man har speilvendt veldig mye av dette i konsesjonsbehandlingen til NVE. Jo mindre vi vet, jo enklere det er å gå i gang. Takk for meg. Jeg vet ikke om det er noen som har lyst til å svare. Hvem var der først? Nei, det var... Ja. Ja, jeg heter Svein Ulf Vågen. Jeg kommer også fra La naturen leve, og min kommentar var faktisk veldig mye på linje med det som Tor kom med. Så da skal jeg ta oss og bygge litt videre på det. Jeg var nede på Arendalsdagen, og jeg gikk på alle møter om fornybar energi og lyttet der, og nesten på hvert eneste møte så var det denne store elefanten som styrtet rundt omkring i rommet, som ingen nevnte, og det var akkurat det at årsaken til at det er så mye konflikt, hva er årsaken? Det var dette med at kunnskapsnivået er det styrende her. Det har jeg sett
hvert eneste sted jeg har vært og så holdt foredrag. Når folk får kunnskap, så sier de nei, vi vil ikke ha dette her. Så disse spørreundersøkelsene, de reflekterer egentlig ikke opplyste holdninger. De representerer et kunnskapsnivå. Ikke noe annet. Og det er veldig viktig at vi begynner å snakke om dette, for hvis vi har noe ønske om å løse dette problemet, så må vi begynne å snakke om akkurat det. For, grunnen til at det ikke snakkes så mye om det, det er jo helt åpenbart. Fordi at hvis folk får mer kunnskap, så blir ikke det mer vindkraft her i landet. Da er det game over. Og derfor så snakkes det ikke om det. Men i et demokratisk land så må vi få frem dette med kunnskap, slik at folk kan få gjøre og ta opplyste valg i denne saken her. For dette er en sak som vil påvirke oss i mange, mange år. Det har enorme påvirkninger på land, på mennesker, på dyr, på fugl, på natur, på hele vår livskvalitet fremover. Takk. Er det noen fra NBI, eller? Har du lyst til å svare? Jeg tror ikke jeg skal begynne å svare konkret på forskjellige ting her, for da har vi en ganske lang samtale i gang. Men jeg kan jo bare gjenta det litt jeg sa i sted, da, om at kunnskap er jo kjempeviktig, og tilgjengelig kunnskap for samfunnet er kjempeviktig. Og nå har vi jo nett kunnskapsgrunnlag som vi har lagt opp til, vi har anbefalt at det her oppdateres, og blir et felles kunnskapsgrunnlag i samarbeid mellom alle fagdirektorater, alle etatene, ikke bare noe som vi sitter og skriver. Og det tror vi er kjempeviktig, både at det lages, at det oppdateres, og at det blir lett tilgjengelig for folket. Og da har vi et godt grunnlag for fremtiden, hvis vi får til det. Da er det nok flere her som... Ja. Ja, Mats Løkeland, Naturvernforbundet i Orkla-regionen. Jeg har et spørsmål til Kristin Magnussen. Veldig bra innlegg du hadde om dette med verdsetting av natur, så det er veldig viktig at det kommer inn i den samfunnsøkonomiske analysen. Men jeg har sett ute hos oss, hvor det er flere vindkraftanlegg på gang, at dette med lokal økonomi har veldig mye å si. Hva er det en risiko for at naturavgift faktisk kan kanskje fremme nedbygging av natur, i stedet for å hindre det, avhengig av hvem som mottar denne avgiften? For jeg har sett at eiendomsskatt det har vært veldig viktig for lokale politikere, og hvis naturavgiften delvis er på havner lokalt, så vil det påvirke beslutningene på en måte som man kanskje ikke i utgangspunktet ønsket. Ja, takk. Det er selvfølgelig et viktig aspekt, for det ene er naturavgiften, og det er vanskelig å sette hvor stor skal den være. Det er ganske vanskelig. Men det er et annet viktig spørsmål som går på fordeling, ikke sant, i samfunnet, det er jo hvem skal få disse pengene. Og de fleste avgifter i Norge, de går til staten. Så det vil jo være det naturlige her også. For det er på en måte en avgift på hele Norges natur, da, men det vil selvfølgelig være et viktig spørsmål. På vannkraft har det vært, der har nettopp vært et utvalg, som du vet, så dette med hvor avgiftet skal havne, er et viktig spørsmål. Ja, Magne Vågsland er navnet mitt. Leder i Naturvernforbundet i Trøndelag, og jeg synes det var mange veldig bra innlegg som har kommet så langt. Det som jeg oppfatter som er viktig her, det var jo at NVE fikk jo liksom premiss for hvor er det mulig å bygge ut. Da hørte jeg ikke noe jakt, og det tror jeg det ble nevnt heller, om det var 13 PVH, eller altså, premisset var at det skulle bygges ut et ganske stort produksjonsvolum. Og det er jo en av de her mytene som ligger til grunn da, for debatten, er jo, trenger Norge det? Hvem trenger de her, den nye produksjonen? Og der mener jeg det skapes mye uklarhet, og det er jo et av premissene som burde være mye mer tydelig
Og det andre premisset her er jo hvorvidt det har en klimaeffekt å eksportere det. Og der mener jeg at NVE har presentert en slags analyse av en mulig klimaeffekt, men det finnes ingen egentlig dokumentasjon på at det har en klimaeffekt, og det gjør at mytene omkring grunnlaget for at det bør bygges er egentlig stort sett myte, på en måte myteskapt. Påstanden om at eksport har klimaeffekt, den blir liksom satt som premiss at det, sånn er det bare. Og det går ikke an å diskutere på tross av det at det ikke egentlig finnes noen reell dokumentasjon på at det fører til det som NVE har presentert. Takk. Det var veldig snilt å slippe meg til igjen. Da sparer jeg meg presentasjonen i hvert fall. Og når vi snakker om energi, altså Norge, Albania og Hviterussland, det er de eneste landene i Europa som ikke har nasjonale mål for energiøkonomisering. Altså vi har et kjempepotensial som NHO har påvist når det gjelder å vinne inn energi i det samfunnet. Og Leif Lia og hans professor oppe på NTNU og arbeidsgruppa hans, som har jobbet i mange år med vannkraft, sier at det kan vinne mellom 20 og 30 TWh på å oppgradere de vannkraftanleggene vi allerede har, som til dels er veldig gamle. Og hvorfor begynner ikke en sånn ende? Altså det eneste man i Norge har vært opptatt av, det er å produsere energi, ikke sluttbruken av energi. Der er de altså en pygmé i internasjonal sammenheng. Så før vi det hele tatt begynner å rasere natur, så burde vi ta i bruk det potensialet som ligger der allerede. Ja, det har vært sagt veldig mye om nasjonal ramme, og det har fått mye kjeft dette her. Men jeg vil bare si det også, at egentlig for oss som er naturvernere, og som kanskje leder mer til den klassiske naturvernet, så har nasjonal ramme vært en stor velsignelse for naturvernet. Fordi de har satt fokus på naturvern, og det, vi har fått en oppbygging i bevissthet omkring naturvern i Norge, som en oppvåkning som jeg ikke tror vi har sett på mange år. Så derfor så vil jeg si det at det er et veldig positivt tiltak. Og når det gjelder kunnskapsgrunnlaget, så er jo det som ble påpekt fra NVE her ganske mangelfullt. Det andre som er med dette kunnskapsgrunnlaget er jo at det er laget av en institusjon som har sin oppgave å legge til rette for mer vindkraft, bygge og få bygget ut mer vindkraft i landet. Og da må man kunne stille det spørsmålet, er dette her et helt objektivt faggrunnlag? Det er veldig mye bra her, det er ikke det tvil om. Men er det i bunn og grunn et objektivt faggrunnlag? Jeg ser også veldig mange merkelige ting når jeg leser noen av disse rapportene her. Og derfor så er ikke det, dette kunnskapsgrunnlaget det eneste kunnskapsgrunnlaget vi må gå til for å forstå og for å opplyse befolkningen om det. Men det er et steg videre, det er det. Yes, jeg kan bare kommentere det der med premisset for oppdraget først, for det er bare for å avklare at det var jo ikke noe premiss om at man skulle bygge ut noe vindkraft, eller noe spesielt tall for vindkraft når vi fikk oppdraget. Det var ikke noe som helst som sto om det. Det eneste som sto var at regjeringen skal legge til rette for videre fornybar, lønnsom fornybar kraft i fremtiden. Så tall har vi ikke brukt her. Det er ikke en utbyggingsplan i det hele tatt. Vi har sett på hvilke områder som kan være mer egnet enn andre hvis man skal bygge ting. Når det gjelder kunnskapsgrunnlaget, så er jeg litt overrasket over at du mener at Miljødirektoratet har et oppdrag om å legge til rette for fornybar utbygging, for det er faktisk dem som har stått for de rapportene som handler om miljø. Om støy, da, støy og helse, så er det Folkehelseinstituttet som har skrevet det som står om det. Og slik bør det være, og det bør være et samarbeid mellom fagetatene, og det håper jeg det blir i fortsettelsen også.
Bare en veldig kjapp kommentar til dette med Folkehelseinstituttet. Det er jo en bra institusjon, og jeg har vært og hatt møte med dem omkring dette med støy. Og det de sier er at de har ikke fått ressurser nok til å forske på støy, så det de egentlig gjør det er å resirkulere rapporter, en blanding av rapporter som kommer fra forskjellige, mer eller mindre objektive institusjoner. Så vi har ikke noe veldig godt kunnskapsgrunnlag når det gjelder støy, men jeg er helt enig at vi har kommet et stykke videre. Det har vi. Flere spørsmål, kommentarer? Nei. Da går vi til lunsj. Lunsjen er opp trappa, og til høyre, det er dekket på bord der. Og så må jeg be om at de som har foredrag i den neste bolken, de melder en bål.